I dagens informasjonssamfunn har vi en formidabel tilgang til data, også mye numeriske data. Og det er viktig å kunne bruke og forstå tallene på en fornuftig måte. MATT 110 statistikk 1 er en introduksjon til fundamentale konsept og metoder i statistikk, vitenskapen og trekke konklusjoner fra talldata. Studentene ved Høgskolen i Molde som skal ha dette kurset er blant annet studenter innenfor følgende studieretninger. Økonomi og administrasjon, revisjon, logistikk og petroleumslogistikk og sportmanagement. Både eksemplene i kompendiet i dette kurset og de tilhørende øvingsoppgavene preges av disse disiplinene. Det betyr at eksemplene i kompendiet og tematikken i øvingsoppgaven er i stor grad motivert ut fra disse studieretningene. Dette for å illustrere relevansen av statistikk i disse sammenhengene. Velkommen til MATT 110 statistikk 1 ved Høgskolen i Molde.